Nå skal jeg rette på side 43. Månen bruker mot jorda. Så vi har en tid på 27,3. Så bruker jeg bare bokstaven D for døgn. Radien i banen er 3,84 10 i åttende meter. Så vi har en radius her, R, som er 3,84 10 i åttende meter. Og så lurer vi på hva farta til månen er. Så her er egentlig mer matematikken, altså for å kunne løse oppgaven så må vi først løse en matematisk oppgave som går ut på, liksom, i løpet av de 27,3 dager så har den gått helt rundt jorda, så, og vi får ikke vite hvor langt den banen er, vi får bare vite radien på banen, så vi må egentlig regne ut strekninger før vi kan regne ut farta. Og hvis jeg tegner det, vi har altså jorda her, og så har vi månen her oppe, og så går det i bane. Siden de sier radien, så antar vi en sirkel. I virkeligheten er det ikke nøyaktig en sirkel, men det er en god nok modell. Så det her har vi, i virkeligheten er det det som heter en ellipse. Her har vi altså R. Vi har tallet ved siden av, så R. Så da, for å vite strekningen den tilbakelegger, så er det egentlig omkretsen til den sirkelen. Så S, det er omkretsen til sirkelen, og omkretsen til den sirkelen er R. Så det blir ganger 3,14 ganger, og R er 3,84 10 i åttende. Så 3,84 10 i åttende. Hvis jeg regner det ut, så har vi 2 ganger 3,14 ganger 3,84. Det er 24,1152. Der kommer på en ting jeg har glemt å nevne i undervisningen. Jeg får ta det neste gang. Men når vi, alt jeg har sagt om avrunding, når vi har en mellomregning, så bruker vi ett gjeldende siffer mer enn i det endelige svaret. Så her, her er inngangsverdiene mine med 3 gjeldende siffra, så da kommer jeg til å oppgi et svar med 3 gjeldende siffra, og det betyr at alle mellomregningene mine bør jeg bruke et siffer ekstra, altså 4 gjeldende siffra. Så det her er 24, hvis jeg da runder av til 4. gjeldende siffra, altså til 4 gjeldende siffra, så får jeg 24,12, og 24,12 ganger 10 i åttende, som jeg ikke har tatt med her på kalkulatoren. Og det blir det samme som 2,412 10 i niende meter. Det er altså strekninger som månen tilbakelegger når den har gått en hel runde rundt jorda. Så da har vi strekninger som er i meter, men hvis vi skal ha farta, vi kan selvfølgelig skrive i fart i meter per dag. Det er for så vidt ikke nødvendigvis en dårlig idé, for oppgaven spesifiserer ikke hva vi skal oppgi svaret i. Men, så det er helt lov å gjøre det, men sånn for øvingens skyld så kan jeg ta og vise hvordan vi gjør om den tida i dager til sekund, til en tiende sekund. Da har vi strekninger i meter, og så tiende i sekund. Vi vil få en fart i meter per sekund. Så det vi begynner med, det er å si at vi må ta en tidsenhet om gangen, fra dager til timer. Det er 24 timer i en dag, så hvis vi ganger det med 24, så får vi antall timer. Og så i en time er det 60 minutter, så hvis vi ganger med 60, så får vi antall minutter. Og hvis vi skal ha det i sekund, i hvert minutt er det 60 sekunder, så hvis vi skal ha det i sekund, så ganger vi igjen med 60.
Og da får vi en 10 i sekund. Så egentlig burde jeg skrive her hvilken enhet det er. Det er i sekund. Og så skriver jeg da, så regner jeg ut 27,3 gange 24 gange 3600. Så det blir 2. Og igjen, der beholder jeg 4 gjeldende siffra, så da runder jeg av til 2.359.000. 2.359.000 sekund. Og det her kan skrives 2412, og så 000000 meter. Da har vi toeren, og så har vi her 9 siffer. Det er den nieren som vi har her oppe. Så jeg skriver det bare sånn for at når vi skal ta regnestykket på kalkulator, så er det, kan det være egentlig like greit å bare ta og skrive tallene i vanlig form, ikke i standardform. For da slipper man det gangestykket. Det blir bare en vanlig brøk. Altså vi har V som er S delt på T, og da skriver jeg det 2412000000 delt på 2359000. Jeg kommer tilbake til, det går an å ta de brøkene også og så skrive det i standardform, men det må dere teste litt, og det kan vi ta i undervisningen. Alle kalkulatorer reagerer ikke på samme måte, behandler ikke det på samme måte hvis man skriver det i standardform. Så, men hvis vi har vanlige tall, så vet vi at vi får riktig svar. Få se, da får vi 2412000000 delt på 2359000. Og det blir 1022. Og så nå er det det endelige svaret, så da er det bare tre, da beholder vi bare tre gjeldende siffra, så da runder vi av til 1020. Så det blir 1020 meter per sekund. 1020 meter per sekund, det er altså ca. 3600 kilometer i timen. Og så hadde vi hadde noe med jordas hastighet i oppgave 215. Og der var svaret 29-30 kilometer per sekund. Ja, det var i kilometer per sekund, 30.000 meter per sekund, og her har vi 1000, så jorda går altså atskillig raskere i bane rundt sola enn en måne går rundt jorda. Jeg tenkte om det kanskje gikk an å bruke det for å sammenligne, men det er altså en 30 gang raskere. Jorda beveger seg 30 gang raskere enn månen. Men så må vi tenke at det her er det vi har sett på her, det er farta i den banen rundt jorda, men både jorda og månen beveger seg rundt sola, så månen har også en fart i forhold til sola som er omtrent den samme som jorda sin, altså noen ganger høyere når den går i samme retning som banen rundt sola, og noen ganger litt lavere når den går i motsatt retning, men altså stort sett samme hastighet. Great.